Er dere flere som bruker det samme TV-abonnementet, da vil jeg anbefale dere å sette opp profiler. Det er veldig praktisk, kjapt og enkelt. Når du starter opp TV-boksen din, så blir du bedt om å velge bruker. Første gang er det bare du som eier abonnementet som har en profil. Men du kan også opprette profiler for alle personene i din husstand. Da velger du ny profil og gir den et navn. Og hvis det er et barn du lager profil til, da velger du det. Og så får du muligheten til å sette en aldersgrense. Poenget med å lage profiler er at det skal komme anbefalinger til deg, basert på hva du liker å se på. Så slipp å få opp barneinnhold når du egentlig har lyst til å se på Kompani Lauritzen. Eller omvendt. Ganske smart.